Ole, velkommen til Rosenborg. Jo, tusen hjertelig takk for det. Hvordan er det å sitte her nå i Rosenborg-drakta? Nei, det er surrealistisk egentlig. Det, ja, det er en følelse som jeg aldri har kjent på noen gang. Så jeg gleder meg veldig til å komme inn. Ja, hva vil det si? Altså, det du sier nå, følelse du aldri har kjent på. Du er overrasket, du trodde ikke du skulle sitte her. Nei, man har jo selvsagt et mål, men at man faktisk skal klare å gjennomføre det, ja, man tror det lenger unna, og at man faktisk klarer det. Man kjenner på en veldig stolthet over det arbeidet man har lagt ned over så mange år, og aldri har gitt opp, og fortsatt, liksom, uansett hva folk sier og tror og mener, så står man liksom for det man selv mener og tror på. Og at man da lykkes da, til slutt, det er ekstremt ærlig. For du har hatt ambisjoner, høye ambisjoner hele tiden, og så har du kanskje opplevd at ikke alle har trodd på deg hele tiden. Mm. Ja, hvis at du har sagt det her til noen av de tidligere trenerne mine, så har vel alle bryttet de latter, tror jeg. Jeg tror egentlig ingen har skjønt hvilken indre drive jeg egentlig har hatt. Og den troen på det, den skal man ikke undervurdere. For man kan få til hva man vil. Det tar kanskje litt lengre tid, men til slutt så gikk det litt. Mm. Og det er jo kanskje litt deilig også, og motbevis alle dem. Ja, det er fantastisk. I alle år så har man egentlig gjort det. Man har tatt steg, liksom, uansett. Kanskje ikke de største konstant, men man har uansett klart å forbedre seg litt hele tiden. Og det beste jeg vet er motbevis dem som ikke tror på meg. Jeg elsker den følelsen. Bare gnir opp i trynet til dem som, ja, som kanskje tror jeg hakker dårligere enn jeg er. Fortell litt om veien hit da. Ja, veien hit har vært litt kronglet den. Var jo keeper som 16-åring i Scandia Cup. Så fikk jeg en trener i Trond som hadde veldig trua på meg. Omskulerte meg til spiss. Ganske brutal overgang. Og etter det så var jeg prøvd litt rundt i Strindheim. Var ikke god nok der som juniorspiller. Så endte jeg i Sverresborg. Fikk veldig lite spilletid. Og så, av en eller annen grunn, så fikk jeg sjansen i Kristiansund. Fikk et lite sånn gjennombrudd der, utviklet meg veldig mye, tok veldig mye steg, hadde mye flinke folk rundt. Men føler kanskje at jeg bør innom seniorfotballen da, for det to laget var jo en del unge gutter. Og så, ja, gjennom Nardo da, så fikk jeg fortsette i Ranheim. Og der og har de hatt trua på meg hele veien. Veldig deilig egentlig å kjenne på det. At folk tror på det. Og ja, da sitter man her da, i Rosenborg-drakt, og ja, jeg vet ikke helt om jeg har innsett det selv, men ja. Er du beviset på at man ikke skal gi opp, at man skal fortsette, og altså for de, ja, unge guttene som sprenger rundt i Trøndelag nå, at jo, det går faktisk, selv om man ikke suser til toppen med en gang? Mm. Ja, nei, jeg føler absolutt ikke at man trenger å være så fryktelig god som 15-16-åring. Det er veldig deilig å kunne fortelle den historien til de yngre, for det er en historie jeg er veldig stolt av, og som jeg håper at, og tror også, at veldig mange andre kommer til å ta motivasjon og ja, aldri gi opp egentlig, fordi det her er drømmen til alle trøndere. Og det er så enkelt som at har du trua på deg selv, uansett hva andre sier, så er alt mulig. Og det er deilig å ha et bevis på det, er det altså. Fortell oss litt om deg selv som fotballspiller da, for dem som ikke har fulgt Ranheim tett siste året. Ja, jeg er en fysisk spiss. Føler at jeg har blitt ganske mye mer komplett nå over det siste året. Bra med begge ben, og ja, har en bra høyde, og overraskende bra fart til at jeg er såpass høy, som kanskje gjør akkurat spillestilen min litt mer unik enn kanskje flere spisser har å komme med. Bra med begge ben, og men samtidig veldig mye mer å lære også. Hva er målsetningen din når du kommer inn her i Rosenborg nå? Målsetningen min selv personlig er jo å bli en bedre utgave av meg selv. Utvikle meg selv som fotballspiller, men samtidig som menneske. Og som klubb så er det jo selvsagt å vinne alt. Jeg er jo ikke her for å delta, jeg er jo for å sette mitt preg på det. Ellers så hadde jeg jo fortsatt i bredden. Så jeg er absolutt ikke her for å være noen statist. Nei, du har lyst til å spille mest mulig, selvfølgelig. Absolutt.
Jeg vil være første spiss, jeg. Må ha ambisjoner. Det har jeg hatt hele livet, og ingen grunn til at jeg skal endre det nå. Hvordan tror du det blir å bli en del av guttene her da? Du har jo vært i Ranheim men, og studert ved siden av. Det vet ikke jeg, det skal du kanskje fortsette med, men hvordan tror du det blir å bli en del av gjengen her på Lerkendal? Nei, jeg gleder meg veldig til å møte resten av guttene. Det virker som en kjempegjeng og har allerede hilst på et par, og det er bare gode inntrykk. Og jeg gleder meg veldig til å ja, ta kanskje den seriøsiteten hakket opp ja, og gjøre det til en skikkelig livsstil. For jeg gleder meg veldig, veldig til å komme i gang. Og så tror du, altså nå har vi jo vært igjennom et spesielt år. Klarer du å se frem til den dagen at Lerkendal er full, at du skal sprenge ut på her? Ja, altså for en trønder så er det ingenting som er større enn det. Å gå ut på et fullsatt Lerkendal, det ja, jeg kan ikke forestille meg noe større, uansett. Så jeg håper og tror at det i løpet av 2021 så realiseres det. Ja.